Du lener deg over vasken og ser opp og inn I speilet. Du greier akkurat å dytte hodet ned igjen før magesekken vrenger seg, og innvollene blir sprøyta ut over vasken. Du tenker at du glad for å være her, alene. Ikke Trondheim. Du kjente ingenting der du satt på fødestua, følte ingenting. Når du endelig satt der med babyen I fanget, jenta di gråt og jubla, men med deg skjedde det ingenting. Du måtte vekk, fort. Måtte vekk, vekk fra Trondheim, vekk fra jenta, vekk fra monsteret. Du går ut til bilen. Husker at legen fortalte deg om Downs syndrom, og du må gulpe igjen. Men ellers kjenner du ingenting. Du tenner motoren og kjører ut uten å vite hvilken vei du skal. Du blinker til høyre, men kjører til venstre. Alt går fort. Plutselig det over. Du ser deg selv I speilet. Monster, tenker du. Monster.